Harry Redknapp kunne for 4 år siden løfte trofeet da Portsmouth vant FA-cupen. Men siden da så har den engelske klubben kollapset. Portsmouth er en klubb i krise med nedrykk, pengeproblem og risiko for å gå konkurs, så har desperate grep blitt tatt. Mellom annet så har supportere startet kronerulling, og spillere har signert på korttidskontrakter. Det er visst heldig at vi har fått med oss en ihuga Portsmouth-supporter. Paul Alexander Lea, velkommen da. Takk, takk. Du er medlem i den skandinaviske sportklubben Venner av Portsmouth. Hvordan har det vært Portsmouth-supporter dette året? Ja, vi har jo hatt bedre dager, kan vi si. Og jeg var jo der på Wembley for 4 år siden, og vi vant FA-cupen, og vi så frem til å spille Europa-cup, og hadde hatt inklusiv veldig, veldig gode år rent sånn sportslig. Og så har det jo vært noen ganske absurde sesonger nå med økonomiske problemer, og alle de gode spillerne forsvant, og vi hadde fortsatt økonomiske problemer, og vi har hatt 4-5 forskjellige eiere innom som har lovet både det ene og det andre, men status er jo at vi er en måned eller to unna og kanskje går konkurs hvis ikke vi kan få en ny eier nå inn midten av februar. Er dette noe å fortelle litt om, for det er en sånn IUGA-supportergjeng som kaller seg for Portsmouth Supporters Trust, ja, som har gått inn for å prøve å redde klubben sin, og det ser ut som jeg kanskje kan klare det, men ser du lys i tunnelene? Ja, vi må jo hoppe på det, for alternativet er grunnen at klubben blir slått konkurs. Vi er jo en klubb der ikke kjøperen akkurat står i kø for å legge penger på bordet. Det er fortsatt stor gjeld, det er et gammelt slitt stadionanlegg, og det er et fotballag som sliter i bunnen av nivå 3 i England. Sånn at jeg ser på det som egentlig den eneste reelle muligheten, at supportere samler nok penger til å kunne drifte klubben på et relativt beskjedent nivå, riktig nok. Er det realistisk? Ja, fordi at alternativet er på en måte å bli slått konkurs. Men det som det står på helt konkret i dag, det er en sånn prisvurdering av hvor mye er stadionanlegget verdt? For det er på en måte den eneste verdien som er igjen. Alle de gode spillerne er forsvunnet. Og de vi har igjen er rasket sammen og går på sånn 1-2 måneders kontrakter. Så det er grunnverdien av et litt gammelt falleferdig stadionanlegg og på en måte klubben sin sjel som står igjen da. Og hvis denne supporters trusten kan bli enig med den nåværende eieren eller han som kontrollerer Fratton Park, så tror jeg det er realistisk. Men det ble nok mange år til Portsmouth igjen er en klubb på nivå 1 eller 2, det tror jeg. Tror du det vil skje overhovedet? Må jo tro på det, ikke sant? Men for meg og ikke minst for folk i byen, så tror jeg det er viktigere å føle at vi får tilbake kontrollen over klubben. For nå har det vært mange år med helt vilt eierskap. Det har vært arabere, det har vært russere. Den ene araberen har ikke penger til å kjøpe klubben likevel. Russerne blir bedrageridømt, må gi opp etter noen uker, sånn at man er på en måte veldig lei av å basere seg på utenlandske eiere. Sånn at folk ønsker å få kontrollen tilbake over klubben, om det blir på nivå 2 eller 3 eller 4 for den slags skyld, så er det nesten bedre det. Det er det viktigste. Men som jeg skjønte det, så ville du skylle litt på Harry Redknapp også, du? Ikke la han gå unna. Altså, alle vet jo at Harry Redknapp er glad i å kjøpe og salge av spillere. Og egentlig mest kjøp, for han var ikke så like god til å selge spillerne. Mange av de gode lokale unge spillerne forsvant jo for småpenger mens han var ansvarlig. Det er jo kanskje først og fremst lederne da, de som styrte klubben og pengesekken den gangen, så burde stoppet den kjøpefesten litt tidligere. Fordi at etter FA-cup-seieren i 2008, så ante jo, og når Redknapp forsvant, så var det mange som ante at nå kommer regningen for denne festen på bordet. Det gjorde han, helt riktig. Vi solgte altså spillere for noe sånt som en halv milliard i løpet av et år, og alle de pengene forsvant stort sett i et stort hull. For han hadde jo kjøpt mange av disse spillerne på avbetalinger, ikke sant? Sånn at selv etter å ha solgt alle de spillerne, så var de økonomiske problemene like store. Så Redknapp, han skal ha en viss ære for den sportslige suksessen selvfølgelig, Men han, og ikke minst det regime som var ansvarlig de årene, de bør ha stoppet den kjøpefesten mye tidligere. Hvis vi ser på startoppstillingen den gangen for 4 år siden, så er det spillere som Sol Campbell og Glenn Johnson. Hvis vi sammenligner med spillere som skal starte i kveld mot Walsall, så er det kanskje en stor forskjell. Hvordan er det å være supporter med denne gjennomtrekken av spillerne?
Ganske knytte seg til noen som helst. Altså det er jo sånn du skal være ganske interessert for å ha hørt om de fleste av spillene nå i Portsmouth sin startoppstilling. Kjenner du til alle du? Nei. Og siden forrige gang Portsmouth var på TV, så er jo stort sett hele laget skiftet ut. Så at under administrasjonstiden så får man bare inngå sånne kortsiktige kontrakter. Kanskje en måneds periode, 1 til 2 måneder. Og med en gang en spiller presterer litt, sånn som vi hadde en toppskårer, som heter McLeod, som faktisk skårte 10-11 mål her. Og da vet vi at med en gang januarvinduet åpner, så forsvinner han til en bedre klubb. Sånn at vi, det sportslige, altså det å følge laget tett, det blir ganske vanskelig nå. Vil du anbefale andre å melde inn i supporterklubbene? Ja, det er jo, de er veldig velkommen. Vi er ikke så mange da. Så, og noe av det fine med å følge et lite lag er jo at altså, hvis vi reiser til England, så blir vi jo tatt imot som en del av familien, ikke sant? På en helt annen måte enn om du holder med Arsenal eller Liverpool. Så alle som måtte ha en slags toppkjærlighet for et lite lag som Portsmouth, de er veldig velkommen. I kveld spiller dere mot Wolverhampton. Der ligger dere på 16. plass på tabellen, og så har dere Portsmouth på 21. altså på nedrykk. Har du noen tanker om klubben? Nei, det er jo blitt sånn at det sportslige ikke er så viktig faktisk. Og det venter jo, hvis vi kommer oss ut av administrasjon, så venter en 10 poengs, nye 10 minuspoeng. Så dere er på vei ned i League 2. Ja, vi må bare se det i øynene at vi er sannsynligvis på vei ned i League 2, hvis vi det hele tatt får spille lag til neste år. Så jeg synes det er gøy at de ble vist på TV. Skal bli artig å se. De fleste av disse spillene har ikke sett før i aksjon på Portsmouth faktisk. Har du helt til slutt en bønn til deg som styrer klubben og som kan være med å redde den? Ja, altså jeg håper bare at man lar denne supportergruppen overta. Og så får man drive fornuftig om det blir på nivå 3 eller nivå 4. Og så får man se, altså det er et veldig sterkt engasjement i byen og rundt laget. Det er nesten like mange tilskuere som reiser rundt og ser bortekamper mot Walsall og Shrewsbury som det var i Premier League. Så vi kommer til å høre bortesupporterne godt i kveld. Jeg håper de får fortsette med å ha en klubb å heie på. Og skulle det gå så ille at det blir en konkurs, så er mange klar for, og det er allerede startet et AFC Portsmouth som er klar til å begynne utenfor ligasystemet. Så jeg tror nok at mange av... Ja, allerede i den forrige administrasjonsperioden for 3 år siden, så var det en del som så for seg at utfallet kunne bli at klubben gikk konkurs. Og da tenkte man litt på samme måte som Wimbledon-supporteren gjorde den gang den klubben ble flyttet da, til Milton Keynes, at la oss begynne en ny klubb med blanke ark, uten gjeld. Og worst case, går vi konkurs, så kommer det Portsmouth-gryne frem om noen år. Ok, Portsmouth vil overleve. Det får vi tro. Tusen takk, og lykke til for at du var med oss, Pål Alexander-Lea. Denne kampen kan vi kose oss med i kveld på TV2 Sport fra klokka 20:40. Det er altså Walsall og Portsmouth som møtes.